Da vinner Lillestrøm den gunstige. Monteiro til Ali, som kan gi NSK ledelsen! Og det gjør Osama Ali! Han sender Lillestrøm opp i... som utifra sjanser etter hvert har vist seg å være ganske så rettferdig. Her er det Kampsorg som gir Ali og Lillestrøm en mulighet til å komme inn i kampen og ta ledelsen. Ali! For et rød han der gjør! Han går, han går, han danser, han danser!